Og da skal vi fortsette med programmeringen. Vi går til byttefane til testprosjektet. Det har vi gjort. Vis det valgte trekket. Du har bare tre mulige trekk å velge mellom i steinsakspapir. Siden blokken som velger et tilfeldig tall starter å telle på 0, må vi endre den slik at den velger et tall mellom 0 og 2. Akkurat, sant? Så bare la det være fra 0 til 2. Da har vi tre muligheter, 0, 1 og 2. Det har vi gjort. Variabelen trekk skal nå, ja, greit. Den gikk litt fort ned der. Du skal tegne forskjellige bilder på skjermen avhengig av hvilket tall som er valgt. Start med en viss blokk i kategorien logikk. Logikk, viss. Da må vi sjekke om trekk er lik null, og for å gjøre det igjen, så må vi vel på logikk igjen, og så må vi ha er lik. Variabel, trekk. Er lik null. Så hvis trekk er lik null, da har vi gjort det og det. Dersom variabelen trekk inneholder verdien null, ønsker vi å tegne et bilde av en stein. Velg blokken vis bilde fra basiskategorien og plasser den inn i vissetningen. Basis, vis bilde. Er det her? Det er vel... Vis bilde. Nei, det er nok heller... Vis ikon som er der. Og det ikonet vi skal ha... Det som ser sånn ut, og det... Jaha. Ja, det heter ikke lenger vis bilde, det heter show leds, er det ikke det? Show leds heter det. Det er noe som er endret, så kanskje vi må tegne det. Ja, ok, da tar vi den vekk. Og hiver den i søpla, og så tar vi den her i stedet. Skal vi tegne noe som skal se ut som en stein, fylle alt det her. Og det er liksom stein, da. Da er det gjort. Testprosjektet, ok. Da lagrer vi det på nytt. Og så skal vi se hva som skjer når vi har overført det. Så når vi går til det her nedlastinger, så ser vi at vi har to filer som heter mikrobit steinsakspapir. Dette var den første, og så her er den nye som vi har lagret. Vi kopierer den. Og så går vi ned, og så kobler vi til ledningen på mikrobitkortet. Og så limer vi det inn der. Skal vi se på webkameraet om det her virker. Ja, da gjør vi som før. Vi kobler fra ledningen. Og skrur på strøm. Og så var det å riste kortet. Ingenting skjer. Ser ut som om jeg skrudde den av strøm. Skru den på. Og så rist. Der kom det en null, og så dukket det her opp. Fortsatt fikk jeg null. Så når jeg får null, så... kommer den her.
Men dessverre så ser vi ikke to, en eller to her. Men det er vel det vi skal fikse på i programmet, så vi får se på det i neste video.